Hei dere, da skal jeg vise dere hvordan jeg maler på tekstiler. Og så skal jeg overføre. Som du ser så har jeg begynt allerede å overføre dette skjorta. Da bruker jeg det papiret her som er såkalt blåpapir. Det som kan være lurt, det er å teipe tegningen på t-skjorta. Sånn at du ikke beveger den, ellers så kan jo bli mispass. Da har jeg overført hele tegningen for å se hvordan det ble. Nå var ikke jeg så veldig nøye. Det ble jo litt bevegelse her akkurat i overgangen. Men det gjør ikke noe, for den røde fargen den går vekk når man vasker. Jeg tenker jeg begynner med drakta til Mini, for det er jo rødt overalt. Tar jeg den her. Det er en maling som jeg kjøper i Brasil. Det som er fordelen med den tekstilmalingen her, det er at den trenger ikke å fikseres. Den er jo bare ventet, den har tørket i 72 timer, og så er det bare å vaske i vaskemaskinen. Den går ikke av. Den malingtype her, den har eksistert i Brasil faktisk i 50 år. Og jeg har kjent den i hvert fall 25. Da begynner jeg med lue. Da har jeg valgt en pensel her som dere kan se. Det er en sånn rund kanten, og den er helt flatt, og så er jo den faktisk stiv. Så det gjør litt mer støtte når du skal i kantene og male den. Sånn. Da er det bare å påføre malingen. Det som jeg glemte å fortelle da, det er at før jeg begynner å male, så gjør jeg klar en plate etter treverket. Et plate i treverket som som jeg kuttet i sånn cirka 4 størrelser, kanskje litt større. Jeg har forskjellige størrelser på dem. Og så bruker jeg noe som heter permanent lim, som vi forsøkte også i Brasil. Og det limet gjør at treverket blir litt klistret da. Så den gjør at det er skjult å feste seg på den, men det blir jo ikke limet fast, det blir bare sånn kliss. Sånn at imens jeg maler så sitter jo stoffet veldig godt på plass. Tenker jeg at jeg skyggelegger den med en gang. Og da vil jeg bruke den farge her. En mørk rød farge. Faktisk, eller rødvinfarge. Og så skal jeg lage litt skygge der, i overgangen. Jeg bare legger på farge der jeg vil skyggelegge. Her. Tørke litt penselen, og så sprer jeg den. Tørke vekk. Jeg vil ikke at fargen skal spre overalt, jeg vil ha et sånn myk overgang. Fra rødvin til
rødt. Som dere ser her. Her har jo ikke stoffet limt det skikkelig på platta, så den er jo litt løs. Det gjør det at det blir litt vanskeligere å få det til en fin overgang. Så det er viktig at du bruker limet og smører på mer hvis du har brukt og den har tørket alt. Jeg skulle kanskje ha smørt det litt igjen. Det er en liten stund siden jeg brukte den platen her. Når det har tørket, så kan du faktisk komme og legge på litt mer mørkerød her. Bare igjen, så du får en enda finere overgang. Så har jo vann tilgjengelig. Vi har en sånn liten glass her. Jeg fyller aldri glasset så mye, for den skal bare dekkes innen den metallplatten. Du skal aldri ha vann over her, for da trenger det gjennom treverket her å ødelegge penselen din. Her er det fine skjoldet til mye. Det som jeg pleier å gjøre, det er å gå litt langs kant, og så trekker jeg dem inn. For jeg vil gjerne ha en fin overgang. Og det som er fordel også å ha den platta, det er at jeg kan sno tegningen akkurat sånn som jeg vil. I stedet for at jeg skal sno ermen. Pass på å dekke ordentlig fibre i stoffet, for at du ser når den er helt dekket. Det er veldig viktig hvis det er maling, hvis det motivet du har malt, du vil at den skal sitte igjen, så er det viktig at du fyller godt på. Da tørker vi penslene litt. Jeg trenger ikke å vaske det før jeg skal bruke røde farger, eller mørkerød. Bare ta bittelitt. Så skal vi lage skygge her også. Så da tar vi til lite kontur der. Så skal vi ha litt der også. Sånn i små partier så er det viktig å bruke litt pensel. Det letter jobben. Husk det at du snur platta den vei du føler for, som gjør det lettere for deg å male. Jentene på kurset mitt, vi kaller det for å koste da, når du på en måte sprer maling sånn at den blir jevnt. Bra. Ja, vet du hva, jeg tenker at vi maler også skoene til Mini i rødt. Men jeg tror jeg skal ha litt større pensel. Nummer 6. Jeg hadde nummer 4 i sted.
Da tar vi det hvite farget.